Noteverdier og rytmer. Bruk av rytmekart. Note. Tegn som beskriver en lyd. Akkurat som i alfabetet så har vi bokstavene som beskriver lydene når vi skriver. Når vi skal skrive musikk så bruker vi noter. Her ser du forskjellige typer noter. De har ulike noteverdier. Når jeg sier verdi så betyr det hvor lenge hver lyd varer i en rytme. Det er derfor notene ser så forskjellige ut. Det er for at vi skal kjenne igjen de forskjellige noteverdiene. Slag. Musikk har en grunnleggende puls som vi kan telle i slag. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så videre. Da skal vi se på de ulike noteverdiene. Vi begynner med helnote. Den har en oval form. Et hvitt felt i midten. Når vi skal si de ulike noteverdiene, så kan vi bruke ordet ta. Og vi ser at denne varer i fire slag. Da kan vi si ordet ta, sånn at det varer i fire slag. Ta. Halvnota. Den ser ganske lik ut som en helnote, bare at den har en hals i tillegg til den ovale formen. Halvnota varer i to slag. Vi kan igjen bruke ordet ta for å beskrive hvor lenge denne nota skal være. Og da skal vi holde ta i to slag. Ta. Fjerdedelsnota. Den er ganske lik som halvnota. Den har hals, men her ser vi at ovalen er fylt inn med svart. Fjerdedelsnota varer i ett slag. Og når vi sier lyden ta, på ett slag så blir det ta. Det ligger i navnet at fjerdedelspause, det er en liten periode da det skal være helt stille, det skal være pause i musikken. Sånn ser fjerdedelspausa ut, og den varer ett slag, akkurat som fjerdedelsnota. Det betyr at på ett slag så skal det være helt stille. Åttendelsnota. Når en åttendelsnote står alene, så ser den sånn ut. Den er ganske lik fjerdedelsnota, men i tillegg så har den en hake. Slår man to åttendelsnoter sammen, så får man den nota du ser til høyre der. En åttendelsnote varer et halvt slag. Det vil si at det er lettere for oss å si ordet ta hvis vi slår to åttendeler sammen. Da kan vi si tata på ett slag. Da skal vi ta en liten oppsummering av noteverdiene vi har gått gjennom, og jeg klapper slagene mens jeg sier lyden. Helnota har fire slag. Ta. Halvnota, den varer i to slag. Ta. Fjerdedelsnota, den varer i ett slag. Ta. Fjerdedelspausa varer også ett slag. Men da er det stille. Så til slutt så har vi åttendelsnoter, og da skal vi si tata på et slag. Tata! Musikk går i ulike taktarter, og taktart bestemmer den totale verdien av noter det skal være i hver takt. Eksempler på taktarter kan være 6 åttendelstakt, 4 fjerdedelstakt eller 3 fjerdedelstakt. Som du ser er det skrevet med brøk. Vi skal lage rytmer med 4 fjerdedels takt. Det er den mest vanlige og brukte taktarten. For å forklare en takt i 4 fjerdedels takt, så kan vi bruke en sirkel. Og det er nesten som en kake som er delt inn i 4 kakebiter. Og de ulike noteverdiene fyller opp kaka. Og når vi har fylt opp en hel takt, så har vi da fylt opp alle 4 kakebitene. Helnote er da 4 fjerdedeler, og den fyller opp 1, 2, 3, 4 biter av kaka. Så hvis du bruker en helnote, så blir det fylt opp en hel takt. Halvnote, den fyller opp en halv kake, 2 fjerdedeler. Mens en fjerdedelsnote og en fjerdedelspause, de fyller opp 1 fjerdedel. Det vil si 1 bit av kaka
Og da sier det seg selv at du må ha 4/4 noter, eller 4/4 pauser for å fylle opp en hel takt. 2/8 noter, det er det samme som 1/4. Det fyller da også opp en bit av kaka. Når man skal lese en rytme, så tenker man at en takt er fra en taktstrek til en A. Det skal jeg vise nå ved å vise en rytme jeg har laget. Da har vi satt de ulike notene inn i taktene, og danner en rytme. Her ser man at rytmen går i 4/4 takt. Jeg har brukt 1/4 noter, halvnoter, 1/8 noter og helnote. Når vi sier rytmen med ordet ta, så blir den sånn som er skrevet under rytmen. Og så må vi huske på at slagene går i tillegg. Hvis jeg nå skal si rytmen med slagene, så blir det som følger. Jeg teller opp til 4. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 ta. Da kan dere prøve å si rytmen selv. Læreren teller opp til 4. Husk å følge slagene i bakgrunnsmusikken. Nå kommer en liten video som viser hvordan vi kan lage rytmer med rytmekort. Sånn ser rytmekortene ut når dere får de utdelt. Nå skal Edvin vise dere hvordan dere skal klippe ut rytmekortene. Det er et rektangel som viser akkurat hvordan vi skal klippe rundt hvert kort. Det er veldig viktig å være nøye så man følger den streken. Alle de små kortene, 12 av kortene har den størrelsen, de skal være like store. Og så er det ett kort som er dobbelt så stort, og det er kortet med helnota på som vi ser her. I tillegg så skal de klippe ut taktstreker, og de har ikke noe rektangel rundt seg, så det er litt vanskelig å forstå hvordan man skal klippe det ut, men her viser jeg dere hvordan dere skal klippe det ut. Når dere har klippet ut alle rytmekortene, så skal dere ha 13 rytmekort. 12 sånne små, og ett stort som du ser på høyre side der, som er helnotekortet. I tillegg så skal dere ha 8 taktstreker. Da kan Edvin begynne å sette sammen en rytme. Han velger 2 små kort, og de 2 små blir til sammen 1 takt. Det store kortet er jo en helnote. En helnote har vi jo lært fyller en hel takt. Så nå har han 2 takter foran seg. Da kan han prøve å si rytmen. Ta, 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 ta. Det er viktig å si noteverdiene på slagene uten pauser. Da skal Edvin prøve å lage en ny rytme ved å bytte ut helnotekortet med 2 andre kort. Han har fremdeles 2 takter. Da skal vi si denne rytmen. Husk på pausene, da skal vi være stille. Ta, ta, ta. Tata, tata. Etter hvert som Edvin blir trygg på 2 takter, kan han gå videre til å lage fler. Og nå skal han teste en rytme med 4 takter. Han velger 2 kort til, der han lager 3 takter. Han skiller taktene med en taktstrek. Også 2 kort til, og da har han fått 4 takter. Legg merke til at et lite kort alltid er en halv takt. Det betyr at du trenger 2 små kort for å lage en takt. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 ta. Vi prøver en siste gang. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Da kan dere prøve selv. Håper dere er like gira på å lage rytmer som Edvin er.